Ja, fortsatt ung og pen. Men blakk. Jeg skjønner. Ja, men da gjør vi det når det er din tur, da. Det kan jeg være med på. Jo, jeg skulle vel egentlig vært her for en liten stund siden. Ja, jeg ikke veldig overrasket, altså. Jo. Ja, men det bare veldig mye som aldri har vært snakket om. Jeg vet bare helt... Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skal begynne bare, så... Ja. To sekunder. Ja, la oss snakke om noe annet. Jobben går fint. Kom igjen da. Altså, selve jobben går egentlig fint. Jeg bare... bonder ikke helt med de folka. Men må man dele alt hele tiden, liksom? Jeg tror det kalles å prate sammen. Er det ikke du som er kommunikasjonsrådgiver? Ok. Jeg trenger mer vin. Du trenger alltid mer vin. Ja, det er kanskje sant. Men seriøst, det går an å åpne seg litt. Ja, men det er så sykt, Harry. Hvordan går det med deg? Hva gjorde du i går? Spør du? Nei. Men herregud, forresten, jeg har fikset noen greier til i kveld, og så drar vi på Jæger. Nice. Jeg er sykt klar. Er det deep? Ja, sikkert. Ok. Vi prates da. Ok, men du, prøv å forklare hvordan det har vært for deg. Snakk sammen. Om ikke for ham, så for deg selv. Ja, jeg vet. Hei. Gratulerer med dagen, da. Takk. Gratulerer med dagen. Takk. Så fin det. Lukter godt her. Søvner jeg på sofaen, eller pappa? Beklager, men jeg er jo ikke så sen nå. Du vet, jeg har ikke alltid sett etter å få med seg han, vet du. Alt er så vanlig, altså. Ja. Men fint dere kom. Takk. Mer cola, pappa? Ja, takk. Cola er godt. Hvordan går det i jobben, da? Veldig fint. Mye å gjøre, men spennende. Hyggelige folk og... Ja, men det er fint å høre, da. For det gikk vel ikke så bra på den forrige, gjorde du det? Jo, eller... ja, jeg fant meg kanskje ikke helt til rette der. Nei. Ja. Men hva med den kunst, jeg mener, fotoutstillingen din? Det hørtes veldig fint ut. Takk. Det er faktisk neste helg. Jeg håper dere kommer. Ja, det må jo. Det blir kjempespennende. Laila. Ja, du vet, det er mye som skal skje neste uke. Da, så det passer jo veldig dårlig neste helg. Ja. Så det er så mye som skal ordnes hjemme og sånn. Ja. Men... Men du er jo flink, du, da.
Jeg skulle si, jeg er jo Laila. Vi hadde med Kristine, datteren til Laila, på kunstutstilling på Henny Jonstad senter. Så det var jo forrige helg. Ja. Mm. Yes. Så fint. Ja. Jeg har ikke fått med meg denne. Det var fint det også. Hvordan går det med deg? Jo, altså det går bra det altså. Så bra. Men har du snakket med mamma i sist, eller? Ja, eller det er en stund siden. Men, Kanskje du skal fortelle datteren ja, det hvordan det egentlig er? Ja, det hadde jeg nesten glemt. Hva er det? Hvem er det? Hvem er det? Det er jo Lambert. Ja, du klarte ikke å sove uten han. Ja, vi fant han da vi rydda den gamle leiligheten. Vi fant han bak det gamle kleskapet på jenterommet ditt. Ja, og så tenkte jeg at det er noe som leiligheten har solgt, da. Så vil jeg gjerne passe på Lambert for deg, da. Ja. Og så, jeg vil jo gjerne at du skal få din del av oppgjøret, som avtalt til bursdagen din. Ja, og så var jo det der at jeg vil gjerne passe på pengene for deg. Passe på deg? Så. Det er vel mine penger? Du vet at jeg har lyst til å kjøpe noe eget snart. Ja, så vi... Vi kan sikkert ordne det også. Ja, det kan vi sikkert ordne. Er det for sent? Ja, takk. Det var kjempegodt. Dessert? Skal Lambert også, eller? Lambert. Jeg må bare på to. Men kan du ikke bare spise middag, da? Du liker fiskpinner, du. Jeg vil ikke. Du er sulten, du. Jeg vet det. Nå må du spise. Jeg vil godteri. Godteri? Det vet du, det går ikke, Kaja. Vet du hva? Pappa blir sliten av dette her. Du må spise maten din. Kan du ikke bare gjøre som jeg sier? Og ta deg den hetta der. Se på Lambert. Han spiser, han. Lambert spiser ikke engang. Og hvorfor kom du ikke på skoleavslutningen min, pappa? Kaja, jeg ville gjerne komme i avslutningen din. Men nå må du være grei å høre etter. Jeg blir så veldig sliten av dette her. Jeg orker ikke mer bekymringer nå.
Det går fint på jobben, men jeg føler ikke helt at jeg passer inn. Det var leit å høre da, ikke sant, Robert? Jo, det var det, altså. Men nå har jeg fått Lambert tilbake, da. Jeg var litt usikker jeg, om det var så lurt å ta med Lambert, egentlig. Var ikke det hyggelig, da? Hyggelig. Mye av det jeg husker fra barndommen er ikke så veldig hyggelig. Har du tenkt på hvordan det var for meg? Skjønner du hvor skummelt det var når jeg ikke skjønte hva som skjedde med deg? Du pratet jo ikke om det. Ingen pratet om det. Når du var sliten og ikke kunne bli med på fotballtrening eller andre ting. Jeg skjønte aldri hvorfor du var borte så lenge etter den skoleavslutningen. Som du heller ikke kom på. Det har vi egentlig pratet om. Egentlig ikke. Nei. Lambert var der da. Jeg ville være der for deg. Men jeg var syk. Han hadde prøvd å ta livet sitt. Hæ? Hvorfor har du ikke fortalt det? Jeg ville ikke bekymre deg. Det var enda skummelig når du ikke sa noe. Men du visste jeg var syk noen ganger. Ja, jeg har jo skjønt det nå. På egen hånd. Og nå skjønner jeg at det ikke var min skyld. Det har tatt mange år å finne ut av det. Og det er fortsatt jævlig vondt. Ja, det er. Jeg har følt meg så alene. Jeg tror kanskje vi må gå nå, altså. Nei, men Robert, Skal du ikke svare? Nei, vi må nesten gå nå. Men takk for middagen, og vi kan jo snakke mer om det senere. Veldig hyggelig å se deg, altså. Jeg også. Dere. Jeg venter litt på utsiden, ja. Så jeg håper ikke vi ødela hele kvelden din. Ja, det var fint du kom. Ja, det går helt fint hvis du ikke klarer å komme på den utstillingen. Men jeg håper du kommer. Jeg skal prøve. Jeg skal prøve å bli flinkere til å prate med deg også.